Velkommen til Nordkirken Grimstad. Her holder vi til i nye lokaler. Nordkirken Grimstad er en del av Nordmisjon og har lang tradisjon i Grimstad, men nå er vi lokalisert i et nytt bygg litt ut forbi sentrum. Og vi har også plassert oss på området sammen med Big Bibelskolen i Grimstad og Nordmisjonhallen. Så her ligger det rett til rette for aktivitet, både i menighetens regi og til utleie til arrangement og større stevne. Vi er en forsamling på rundt en nærmest 250 voksenmedlemmer. Og det er en fin vekst, og særlig tilsig av barnefamilier. Og det bærer både gudstjenestene preg av og aktiviteten preg av. Så en engasjert, aktiv forsamling, stort engasjement blant medlemmene. Vi feirer gudstjeneste søndag formiddag som regel, en og annen ettermiddagsgudstjeneste. Vi har aktiviteter for barn helt fra førskolealder. Og vi har en aktiv ungdomsklubb, F13, som samles på fredagene. Og de har et eget lokale i menigheten, eller i menighetsbygget. Og vi har en aktiv seniorforsamling som møtes onsdag formiddag til både foredrag og tema og forkynnelse og kaffe. Så her er det en forening og en forsamling for alle aldre. Vi har et motto, en visjon i menigheten om å gjøre Jesus kjent i både Grimstad og til verdens ende. Og det ønsker vi skal prege aktiviteten vår. Vi ønsker å være et åpent og inkluderende fellesskap som er i stand til å dele evangeliet med mennesker rundt oss. Så det er Nordkirken Grimstad. Velkommen til oss, og bli gjerne med oss både i gudstjenestene og i aktiviteten og på visjonen vår. Hjertelig velkommen.